fikk jo den grønne der. Jeg glemte å recorde. Jeg var på vei hjem, og så så jeg den. Så jeg var satt på bussen da. Så jeg måtte hoppe av bussen. Og så gikk jeg litt, og så fikk jeg den da. Jeg fikk faktisk to av den, for det var to I området. Hei alle sammen, velkommen til en ny Pokémon-video. Serie nummer 4, og vi skal ta ned noen sånne deres treningssenter, eller kampsenter, eller hva man vil kalle det, med selvfølgelig Valle og Lloyd. Så vær med på, ja, eventyret. Vi ses! Yes, da har vi kommet litt lengre. Vi på Pokémon-jakt med Valde og da Lloyd, som jeg har sagt. Jeg har puttet mobilen I lomma. Men, sånn ser det ut. Så nå går vi til en station, eller en arena, som oppe I ja, nærmere høyre hjørne. Og der skal vi ta og fighte og eie dem kraft. Yes. Så gleder dere til det. Da fant vi faktisk en to Pokémon her. Den oh, den var I 200 og... Hva var det? 225 eller? 255. Ja, 55. Ja. Se der da. Klarer vi å få ta den på første forsøk? Åh! Oh. Yes. Yes! Gotcha! 255. 110 der, det ganske bra. Vi har en til her. Bra, nå skal vi prøve en sånn twitch. Faen, det god. Dette Pokémon-kamp. Vi fikk kjøsen. Klarer vi å få den? Klarer vi å få den? Ja. Ja, yes. Ha igjen. Ha igjen, det en ting. Spørsmålet om jeg har den. Nei, jeg har den. Ja. 117, det ikke så dårlig. Veldig, veldig bra. Ja, vi fikk jo to fisker vi da, og den ene var på... Det var kjempebra. Det var veldig bra. Den var på 255 den ene. Nå var det veldig mye lys der. Oi, og den andre var ikke så veldig bra. Yes, da vi kommet til gymmen. Vi har jo med fantastiske gutter, Lloyd og Valde, og nå skal vi knuse denne jenta, eller gutten da. Det klare, klare gutter? Ja, jeg dritklare. Yes, da fighter vi. Da kjører vi på. Teller, 1, 2, 3, go! Vent, det man velger. Åh, oh, shit, jeg trekk på go. Jeg også. Okay, jeg også. No, jeg bak, tror jeg. Nei, ah, fuck. Oi, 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 men da. Ja? Hva skjer med min da? Min uberlegg da. Jeg med. Min går bra. Min droppa ut av... Åh, oh, gud. Det greit, jeg prøver å tappe inn igjen. Og den selen? Ja, der. Selen nesten nede. Se dere, se dere, bare combining powers som på. Han død, han død. Er selen? Nede. Hva skjer med gutta? Der, vet du. Åh, jeg vant. Du vant. Der, Arndt. Innta yes. Posisjonen, hopp inn I gymmen, så vi får prestigen på gymmen, så jeg kommer også okay, inn. Ok, da. Da tar vi... Jeg setter opp Pharaohen min. Jeg setter opp... Du setter... Ja, Pharaohen min. Da setter jeg opp... Boom. Jeg skal sjekke om jeg skal sette opp da. Bare gå inn, fighte, Magneton. Ok, hvordan går dette, tror du? Det din Sparrow, Fyro? Det min, det min, ja. Bare du har den faen meg der, da. Bare jeg knuser deg da, Valde. Sorry, Valde. Ja, der vet du, nå Fyro nede. Fantastisk. Super effektiv, ja. Electric mot fuglen. Ja, det veldig Vi starter hardt mot fisken. Åh, se han ulter, Valde, ulter, ass! Der. Og fisken litt hardcore, faktisk. Ja, den treffer ganske bra, men jeg tok ulter Der, på fisken. Ta. Der, tok jeg deg. Nei, jeg tok Nei, tok du fisken også? Ja. Fy faen, den fisken her, den var hardcore. Den hjelper å dodge, egentlig, så det 3-9-9-9. Der, få, nå vi... Et point til, du må få levelen opp til gym level 3. Ja, da fighter jeg en gang til, jeg. Ok. Nei, jeg kommer ikke inn, jeg. Fy søren! Skal vi se. Jeg må heale... Heale... The bitches. Åh, jeg får ikke. Jeg må heale litt, jeg også. Nei, nå glemte jeg heale. Dæven. Dette ikke bra. Ja, nå kommer ikke jeg inn. Nå det serverlag, tror jeg. Sånn, da prøver jeg meg igjen, ja. Jeg må... Du kommer inn, eller? Nei, jeg hopper ut. Jeg hopper inn her, med hypp. Yes, full mot full, det her skal vi klare. Han veldig sterk, den fullen til Valde, da. Oh, victory. Nå møter jeg fisken min, da. Det ikke så bra. Yes, da har vi jo rekta dette stedet her. Ja.
gikk dritbra. Altså, det gikk veldig fort, da. Ja, veldig, det var sånn der, for jeg krasja jo, spillet mitt krasja, så det var sånn, ok, nå kom jeg inn, gutta, så krasja jeg, og så tok det kanskje 20 sekunder, så kom jeg inn igjen, og så det bare, vi ferdig, vi. Ja, vi ferdig. Men jeg skjønner ikke hvor det ble av den andre treneren. Nei, det ble borte. Det et godt spørsmål. Det kan hende at noen angrep gymmen, fordi når noen angriper gymmen og prestigen går ned, så blir en av trenere kastet ut. Fordi sånn du går ned i level på gymmen din, ikke sant? Så da var det en som ble kastet ut muligens. Ja. Men det går bra. Det går bra. Vi har jo i gymmen nå, så har vi jo Valde med da sin Pharaoh med 330. Vi har jo meg, som har den lille fisken, som har på 494. Og så har vi selve Bootram, eller gutterommet, som har på 683. Og hvis du klarer å rekke det til se der, tommel opp for deg, hvis ikke, så er det tommelen ned. Så vi får gå ned til byen vi. Ja, vi får gå ned til byen og ta en titt. Ja, vi gjør det. Vi går vi. Da er vi på vei. Jeg tror vi skal ta buss, men vi får se. Eller så går vi. Men jeg hørte det skal være veldig mye Pokémon der nede. Yes, vi har kommet fra bussen. Vi er på vei ned til byen. Eller, vi er i byen nå. Vi skal ta over et gult treningssenter for å rekte de som er eieren. Jeg ser det, gutta. Nå skal vi ta og eie det gymmet, da. Så det blir gøy. Ok, kan vi... Kasper, vi pleier av Kasper, egentlig. Er du der, Kasper? Han er der, ja. Ja, der. Så der, ja. Hvem er det som er inne nå? La du rotta mi på, eller? Ja, la rotta mi på. Yes, da er vi på jakt etter heksen. Og selvens... Du har jo nå. Jeg har den, ja. To stykker av. Du har to, du. Så, altså det er mye lettere for meg, det er fordi jeg bruker da incense og egg. Så det er veldig lett for meg, altså. Ja. Nei, vi får ta og jakte etter den vi da. Yes, jeg fant heksen. Jeg tror Pokémonene mine har bugget seg opp her. Nei! Se, egget mitt er for... Jeg ser den driten der da, den har jeg. Så bruker jeg bare Great Pokémon. Du har egg til. Det er 5 kilometer, så skal jeg prøve å åpne den igjen. Vi får, ikke sant vi får det samme, da blir jeg lei meg. Se hva jeg fikk, egget. Har du den? Oi, du har Abra. Kadabra. Det er Abra. Og så har broren Kadabra, så alle kan sammen. Ja, jo, alle kan sammen. Det var dårlig, 125 da. Men det var tøft. Fikk du den? Ja. Åh, nå er vi spent. Han fikk en veldig, veldig spent. Jeg fikk en Hunter, så jeg viser dere hvem jeg fikk. Se hva den der da. Og den er ganske heftig, altså. Da har vi kommet til selve slottet. Vi skal egentlig skynde oss for å ta en arena. Det er jo det samme team som oss, men vi kan jo ta og level opp den, slik at vi kan plassere våre Pokémon der, for det er veldig viktig å ha navnet vårt. Yes, da har vi satt opp en liten boost, da. Det er deilig. Det er deilig. Vi bare sitter og kuler den her. Ja, vi bare slapper av. Det er lurt når du spiller Pokémon. Sett ut lure, hvis du skal slappe litt, der det er et point, altså pokestop, så bare skjenger du lure. Det er veldig, veldig viktig. Så får du som Pokémons mot deg, da. Hvis jeg vil klare å se skjermen. Sånn ser det ut. Da kan alle i området se den. Jeg håper på at jeg får den heksen her, fordi det er andre gangen, tredje gangen jeg ser den, og første gangen så jeg nesten fikk den, så bugget det seg opp, og da... Ja, tappte det da. Og så var bøggen opp igjen, nå var jeg nærme, og så nå er den tilbake, da. Så jeg håper den kommer. Eller du får ikke opp igjen. Da var dagen over, vi sitter og slacker da, sånn du så, og det er jo Valde bak her, så har du da Lloyd. All beskrivelse er nede her, sjekk dem sin kanal, de legger også ut Pokémon Go, så det er verdt å få med. Ellers så blir du hjemme og bare slappe av, så ses vi til en ny Pokémon-serie eller video. Så ha fortsatt en fin sommerferie, ha det bra!